Hjertelig velkommen til NKAs årsmøte. Nå har vi akkurat lest gjennom hvem som her. Etter lista så vi, altså i fjor så mente vi at vi slo en rekord. I år så vi bare en påmeldt mindre. Vi altså 77 påmeldte fra 35 medlemsakademier, og da kommer gjestene i tillegg. Som Kristin akkurat sa, og som dirigentskapet sa, så skal vi også behandle opptak av et nytt medlem. Og dette tall som dere har sett før, vi stolte av dem, så vi gjentar dem. Vi altså 65 medlemsakademier i dag. For 10 år siden så var vi under 40. Og dette fantastisk gledelig for en bevegelse som arbeider for å skape møteplasser for dialog og samtale. For det betyr at vi åpenbart fyller et behov. Og da får det heller være at vi, som dere skjønner, presser kapasiteten på hotellet vårt. Vi skal snakke om årsmeldinga etterpå. Men vår bevegelse sto for over 400 separate arrangementer i fjor. Av veldig ulik størrelse og varighet, og med fantastisk varierende tematikk. Det viser mangfold, det viser kreativitet, det viser mangesidig kompetanse, det viser innsatsvilje. Vi har flere ganger under disse seansene snakket om hvor inspirerende det å bla i denne her årsmøte-lefsa. Altså når vi ser alle de fantastisk spennende tingene våre medlemmer holder på med. Altså det er vår bevegelses gull, det vår bevegelses perler. Vi har all grunn til å være stolte av hva vi fikk til i 2014. Vi kan vel kanskje føye til hva vi fikk til med nok så beskjedne midler. Vi i styret og sekretariatet undrer oss av og til på om våre bevilgende myndigheter klar over riktig hvor mye samfunnet får igjen for de offentlige kronene vi mottar, og hvor mye frivillig innsats som supplerer disse pengene. Pete Hein sa en gang, og dette et lite vers som mange vil kjenne, men han sa en gang om kulturen at kultur, det ikke en fin menuett i en fortidsfredningsforening, men det at man slåss for sin motstanders rett til å slåss for den motsatte mening. Det med å slåss for den motsatte mening, det kommer jeg tilbake til. Nå var det at NKA, så opptatt som vi enn av kulturarv, mange av oss jo det, så vi faktisk ikke noen fortidsfredningsforening. Men vi minnes fortiden når det passer. Og 2014 var et stort jubileumsår, og ikke minst avtegnet grunnlovsjubileet seg veldig tydelig i vår bevegelse. Året vi inne i, 2015, ikke et riktig så stort minneår, skjønt det jo jubileer både, minneår både for avslutningen av 2. verdenskrig og begynnelsen av okkupasjonen av Norge. I 2016 kan vi feire både Bibelselskapet og Folketrygden. Uten forklenelse for noen av dem, så blir 2017 igjen et av de store minneårene, for da det jo 500 år siden Martin Luther sendte ut sine teser mot avlatshandelen og sånn sett innledet reformasjonen. Og kjenner jeg vår økumeniske bevegelse rett, så vil mange medlemsakademier gjerne være med på å markere dette, og utforske hva reformasjonen har innebåret på godt og vondt. Ut fra erfaringene vi nå har høstet med grunnlovsjubileet, så gjelder det å komme i gang med planleggingen i god tid. Og jeg kan vel bare si at sekretariatet og styret allerede i gang med dette. Årsmøteseminaret, det nevnte generalsekretæren. I år så har det altså titlen «Ekstremisme og fundamentalisme». Dette emnet dessverre blitt enda mye mer aktuelt enn vi trodde da vi planla det, på grunn av de pågående og stadig mer sjokkerende terrorhandlingene vi opplever i deler av Afrika og i Midtøsten,
I dag var, så jeg tilfeldig i forbifarten i en pause at det hadde vært et terroranslag som visst nok har krevd nesten 80 menneskeliv i Jemen. Angrep på to synagoger. Vi har også hatt anslagene, som vi vet, i Paris i januar, i København i februar. Dette har blåst liv i gamle debatter om antisemitisme, om radikalisering, om ytringsfrihet, inkludert av retten til å krenke. Svært mange har snakket om, ikke bare om ytringsfrihet, men selvfølgelig om ytringsansvar. Og dette har vært lærerikt på mange måter. Ikke minst var det veldig interessant å se hvordan de første reaksjonene på Paris-terroren spent over hele registret fra oppfordringer om å trykke Charlie Hebdo-karikaturer av Muhammed i hele den europeiske pressen, til oppfordringer om å sitte dørgende stille i båten. Det var også interessant å se hvordan autoriteter og myndigheter, til dels nettopp de autoriteter og myndigheter som var blitt hardt og, det kan man kanskje si, smakløst herset med i Charlie Hebdo, nærmest snublet over hverandre i trengselen for å erklære støtte til en nok så kompromissløs tolkning av ytringsfrihet. Og dette skjedde samtidig som konformitets- og enighetspresset gjorde seg så sterkt gjeldende at en fransk 8-åring visstnok ble arrestert da han på spørsmål i klassen erklærte at han ikke var Charlie. Nettopp de ytringsfrihetens grenser som Charlie Hebdo gjorde det til sitt mål å utfordre, er blitt strammet til i Frankrike. I Danmark og i Norge så ser vi mye mer til politi med maskinpistoler nå enn før. Norske jøder snakker oftere om å forlate landet. Så ser vi også lyspunkter som fredsringen rundt synagogen i Oslo på initiativ fra muslimske ungdommer, som er fylt opp med en tilsvarende ring rundt synagogen i Trondheim, og rundt en av moskeene i Oslo og mange andre steder i verden, som vi vet. Vårt seminar skal ta utgangspunkt i norske erfaringer med ekstremisme og fundamentalisme. For å hjelpe oss med å trenge inn i denne materien, så har vi invitert en rekke gjester som dere har sett. Dag Hoel ga i fjor ut boka Armageddon, halleluja, møter med politisk kristendom. Den handler om kristensionisme og fundamentalisme, til dels i former som ikke bare aksepterer krig og voldsbruk, men som endog mener at de kan være nødvendige. Og boka gir ikke minst stoff til å forstå bedre anti-islamismens posisjon i vårt samfunn. Til å forstå den har vi også hjelp, eller vil vi få hjelp av Shoaib Sultan, som nok vil være kjent for mange som aktiv for antirasistisk senter, men også som tidligere generalsekretær i Islamsk Råd og medlem i Stålsett-utvalget. Og vi har invitert i disse dager kjente radarparet Stian Aarebrot og Didrik Søderlind, som er ute på en slags turné hvor de forteller om sin nok så ferske bok, Presten og ateisten, som tar utgangspunkt eller handler om en dialogisk tilnærming til livssyn som kanskje er gjensidig utelukkende. Her på Gran så skal det imidlertid ikke snakke om boka i og for seg, men om perspektiver altså på ekstremisme og fundamentalisme. Ja, og så hørte dere om dette triste forfallet da, altså de som syns at det ble en veldig maskulin forsamling, de har jo helt rett. Det skulle ikke vært riktig så maskulint, men altså Marte Michelet ble syk. Hun utfordret den norske selvgodheten og uskyldigheten med hensyn til jødeforfølgelsen under 2. verdenskrig i sin bok fra i fjor, Den store forbrytelsen, som jo vant Brageprisen. Og som var enda en påminnelse om at de norske erfaringene med ekstremisme og fundamentalisme kanskje ikke har vært riktig så ikke-voldelige og pene som mange av oss må kanskje ha trodd da, selv før 22. juli 2011. Det er all grunn til å tro at vi kan lære noe av årets seminar. Og som det også ble nevnt tidligere, vi får enda en gjest, Petter Myhr, direktør for Olavfestdagene, som i januar-februar ble en berømt, kanskje nesten beriktet, andaktsholder i radio.
Han skal snakke til oss i morgen ettermiddag under den titlen som var nevnt, å bygge en katedral, kultur for en større verden, og jeg tror vi kan se fram til å lære av det også. De som er veldig jubileumsorienterte har sikkert merket seg at jeg hoppet over et kommende jubileum i sted, nemlig vårt eget. Norske Kirkeakademier blir 60 år neste år. I 2006 markerte vi stiftelsen av Norsk Kirkeakademi i 1956 med en historiebok, som jeg håper alle har lest. De som ikke har lest den, de kan finne den bak i lokalet. Ja. Hvilke former jubileet skal få denne gangen, det blir det opp til det nye styret som skal velges under dette årsmøtet og mene noe om. Allerede nå så kan vi reflektere litt over hva det var som ga støte den gang, for altså snart 60 år siden. Det var i årene etter 2. verdenskrig en følelse av at kirkene hadde isolert seg. Av at kirkens folk var engstelige og innadvendte, hadde for liten selvtillit, ikke egentlig hadde selvtillit til å prøve å forme samfunnet, og var alt for lite opptatt av aktuelle problemer, og for å parafrasere Stefan Schudi, var for opptatt av å beskytte vår Herre mens de kikket ut på verden gjennom en liten glugge. Religionen ble oppfattet som en privatsak også av kirken selv. Og akademibevegelsen den gang representerte et forsøk på å sprenge seg ut av dette og bryte isolasjonen og bidra med et kristent perspektiv i vitenskap, i samfunnsliv og i kunst. Inspirasjonen kom fra flere hold, blant annet fra Sigtuna-stiftelsen i Sverige, og kanskje særlig fra de evangeliske akademiene i Tyskland, som var grunnlagt etter 2. verdenskrig i et land lagt øde av nazismen. Senere er jo bevegelsen blitt markert økumenisk. De tyske akademiene hadde ikke som mål først og fremst å hevde kristne standpunkter, men å stimulere til meningsutveksling og lette samtalene og møtene mellom ulike grupper i et land der altså fri tenkning og samtale lenge hadde vært bannlyst. Troen på dialogen lå altså der. Det gjorde den også i Norge. Da Erling Wikborg skulle fortelle hvordan han og Ronald Fangen hadde tenkt omkring det å overføre impulsene fra Sigtuna og Tyskland til Norge, så skrev han: «Vi følte oss forvisset om at dersom representanter for stridende interesser kunne komme sammen til rolig, saklig samvær og diskusjon i en fri og åpen atmosfære, ville mange gjerder falle.» Sitat slutt. Og da den konkrete planleggingen av et norsk kirkeakademi foregikk noen år senere, så var konferanser og samtaler mellom forskjellige samtidsgrupper et av midlene man ville bruke til å, som de het, gi innsikt i samtidens diskusjon, bidra til gjennomtenkning av kirkens egen situasjon og dens oppgaver, og framfor alt å fremme kristen inspirasjon og kraft i samtidens kultur og samfunnsliv. Altså store ambisjoner. Dette var altså for 60 år siden. Hvordan er situasjonen nå? Altså, har vi gjort en forskjell? Noe har endret seg ganske mye. Den norske kirke er i vår blitt anklaget for å være altfor politisk, kanskje til og med partipolitisk. Det er anklager som er framført på riksmedia i beste sendetid, og som er nok så fjernt fra den isolasjonen som da gjorde seg gjeldende på 50-tallet. Typen av samfunnsengasjement veksler fra konfesjon til konfesjon, men at kristenfolket er opptatt av klima, av global urettferdighet eller sosialpolitikk, det overrasker nok ingen i dag. Kirken er også diakonal i sitt vesen. Og religionens plass i samfunnet er helt annerledes enn på 40-50-tallet, på godt og ondt. Den døde jo ikke ut, slik mange trodde den ville, og det har vist seg vanskelig å få den bort og forvise den fra offentlige arenaer. Det at vi nå snakker om et flerreligiøst samfunn med en selvsagt og svært så synlig plass for ikke-kristne trosretninger, det er også noe som trolig ville overrasket kirkeakademipionerene på 40- og 50-tallet. Så altså, noe har forandret seg mye. Noe jeg tror ikke har forandret seg så mye, det er behovet for dialog.
Om noe så har det økt. Dette ikke bare på grunn av det flerreligiøse og flerkulturelle, eller på grunn av at sosiale skiller øker skremmende raskt. Det alvorlig nok. Det nok av grupper som opplever ikke å bli hørt i vårt samfunn. Men vi lever også i en kultur som til tross for en kommunikasjons- og medierevolusjon, som kan la oss være oppkoblet 24/7, altså permanent, som likevel basert på en mye sterkere og mer gjennomtrengende individualisme enn det sosialdemokratiske Norge for 60 år tilbake. Nå blir den enkelte avkrevd valg, uavlatelig, hver eneste dag, og det blir presentert som frihet. Vi skal velge fastlege, og vi skal velge mobiltelefon, vi skal velge TV-pakke, vi skal velge strømleverandør, vi har fritt sykehusvalg. Ungdommen skal velge ikke bare mellom 10 eller 20 eller 30 utdannelsesveier, men de skal velge mellom hundrevis, og de skal velge om utdannelsen skal tas i Kristiansand, eller Bodø, eller Melbourne, eller Taipei, eller kanskje i Lima. Det underliggende budskapet at vi alle sammen, på grunnlag av våre valg, helt ansvarlig for vår egen situasjon. Om det går oss bra eller ille, vårt eget ansvar. Vi vår egen lykkes med. Vi skal tenke oss til suksess, og vi skal konsentrere energien vår. Dersom vi bare slanke nok, veltrente nok, og positive nok, og oppdaterte nok, så venter det gode liv på oss. Jeg tror at dette et falskt budskap, og at vi trenger den direkte kommunikasjonen. Vi trenger samtalen, vi trenger dialogen, for å få øye på at det finnes strukturer som former vår liv også, og at det langt fra alle valg som frie, som blir presentert som det. Og at ensomhet faktisk et økende samfunnsproblem. Her på Gran så har vi muligheten til å snakke sammen. Årsmøtet en arena for å lære av hverandre og la oss inspirere. I alle fall det slik det tenkt. Og vi skal dele ut brobyggeprisen, og vi skal delta en ny, vi skal vedta en ny strategiplan som vil angi retningen for denne bevegelsen som altså ble startet for 60 år siden, men hvilken retning den skal ta de neste 4 årene, og jeg ønsker dere et godt årsmøte.